Kongens sommer-TV. Sesong 2. Kongens jule-TV. God jul. I dag er det kjempe. Da skal vi på første gang. Hva? Vent litt. Var det 1. juli? Det var 1. juli! Så vi må jo ikke ha jul! Det er jo 1. juli, så må vi, så kan vi ikke ha jul, vet vi! Vi må ta av den i flere. Og da... Det er jo 1. juli! Det er jo ikke kongens jul. Kongens jule, det var ikke fint en båt, vi skal begynne senere. Men kongens sommer-TV har begynt. Sesong 2, altså. Ok, men jeg må ha på meg sommerdrakt. Jeg skal sitte ut av kamaskolen. Å, men jeg har ikke så tatt. Og så litt solkrem, og sånt, og solkrem, sånn, og sånn. Du ser vel at hunden min skifter litt, fordi at jeg tok på solkrem. Ja, sånn at det ikke blir så varmt, sånn at det ikke blir solbrent. Men det var jo brent. Sånn, ja, så trengelig. Så trengelig. Da det skulle være jul, men det er jo ikke det samme nå, det er jo 1. juli. Ikke jul da, men juli. Ok, ja. Jul i juli, det skal vi ikke. Ok, men da skal vi si hva vi skal gjøre. Ja, først skal vi si hoi, det har vi gjort. Hva vi skal gjøre. Så skal vi fiske sommerferiested. Ja, da skal vi også reise til sommerferiested. Jeg vet faktisk hvilken sommerferiested det er. Helt til søndag, da. Så skal vi. Kongen på ferie! I dag, etterpå skal jeg bade på Øysand. Der er det så koselig å bade. Ja, da skal jeg etterpå med baderinna. Jeg bader armene mine, og så baderinn. Ja, men jeg skal jo ikke ha på den når jeg bader, så klart. Og så skal vi ha kongen og vennene møter sommerdyr. Ja, doktoren og jeg har bestemt at prinsessen Rosa skal vi ta på en tur. Og så er det en tur til. De skal fortelle meg om de har vært det. Skal vi ha kongen og vennene møter i kongen og vennene i Dyreparken. Ja, det er så gøy, så gøy. Det skal bli så gøy. Ja, det sa jeg litt tid. Og da skal vi jo møte noen dyr et plass. Kanskje jeg kommer til eselen? Ja, det er. Men, vi kan møte påfuglen igjen da. Du husker vel at påfuglen sprøy ut hodene sine. Du kan finne den videoen i mest på å gjøre. Ja, da kommer jeg til med påfuglen. Og andre kommer til sikkert. Og så skal vi si
Hadde brukt dyrespråk. Hei, hei dere! Hei, hei! Rufse og jeg på plass igjen! Ikke sant, Rufse? Jo, det vi. Det helt på plass til en ny by. Ja, og dette jo en ny serie. Nemlig i en serie som i Kongens Sommer-TV, som går i sommer. Og denne serien heter Hvilken? Hvilket? Sommerferiested? Her, Rufse og jeg på. Det blir spennende, Rufse. Ja. Og nå vi allerede i en by. Ja, vi det. Vi i en by. En stor by. Flott by. Du liker det her, du også, Rufse? Ja da. Vi synes det ganske varmt og deilig her også. Ja, det det. Det er en by som ligger ved Middelhavet. Ja, ved kysten av et land som ligger ved Middelhavet. Og byen ligger ved Middelhavet. Og her det fine steder, ikke sant? Vi skal bade, Rufse. Ja, det skal vi. Og jeg gleder meg til å bade. Ja. Men først skal vi gå i butikker, og det en fin by å gå i butikker på. Og så det fantastisk mye fine bygninger der. Arkitekturen så flott, det er helt utrolig bygninger. Hvor mange bor det her, Rufse? Det bor 1,6 millioner mennesker. Ja, det ganske stor by, ja. Ganske stor by. Ja. Og så ligger denne byen mellom utløpene til elva Lobregat og Besås. Ja. Så og den ligger liksom litt sør, ligger 12 mil sør for Pyreneene, den fjellkjeden der. Nå sier vi ikke mer altså for nå. Det en veldig fin by. Du, skal vi smake på saft og bolle her i denne by? Ja, det gjør vi. Kom, det går vi da. Ja, vi ses. Svaret på denne kan du sende inn til kongen, og så får du svaret på søndag. Ok, kom da, Rufse. Kom da. Ja, jeg kommer. Hei, dere! Jeg på sommerferie! Skal bade her på Øysand! Ja, der det fint. Skal bade etterpå. Ja. Og der vi får trådhinde. Ja. Ja. Og da skal vi bade. Men jeg skal ikke bade med solen. Jeg skal bade med resten. Du ser vel at jeg har på badarmer, badring og badbukser som sagt. Ja, og solbriller, men jeg skal ikke bade med det. Ja. Oi, håper jeg ikke at jeg tramper på en krabbe. Jeg skjønte ut at det var noe som plukte meg på beina. Nei, jeg tror ikke det da. Kanskje noe skjer. Ja. Kanskje jeg får en fisk i badebuksa? Nei! Det 15 grader i vannet her. Der det så deilig. Vi skal bade. Jeg er så for meg å bade. Ok, vi ses senere, dere. Ha det! Jeg håper du har en god sommerferie da også. Kongen og vennene møter sommerdyr! Hei! Åh, så koselig det var her da! Jo! Åh, det var mitt altså! Det blåser jo sånn, ja! Ja! Ja, men hvor er det? Jeg er Norge! Åh, heia! Hallo! Hei du! Hei! Du en nebbdyr? Ja, jeg er nebbdyr. Jeg bare glemmer det. Jeg er så glemsk! Jeg er så glemsk. Hvor gammel er du da? 17 år. 17 år? 17 år! 17 år!
Ser ut som en kanin. Jo, lange ord. Kanskje en av dem er dusje. Isel, kom til meg. Skal vi være venner? Kom hit da. Da. Ok. Se, den andre isel. Den er sånn. På den isen da. Den veldig fin. Ja. Vent, hei, den påfuglen der også. Ja. Hei, du isen. Du jammen veldig fin. Ja. Du i slekt med en hest. Ja. Du så fin. Ja. Ja. Se, en liten del. Så fin ansikt. Jo. Skal jeg ri? Nei, tok det lov. Eller det jo ikke lov også å gi mat. Jeg jo litt sulten jeg også. Jeg kan spise prøvskive etterpå, kanskje. Men, jeg leder deg, for du kan ikke få prøvskive. Nei, det er lov å ha ditt enende, vet du. Oi, se på påfuglen. Den spra ut vingene. Det var morsomt. Kanskje den holder på å se at påfuglen sprer ut vingene sine? Ja, kan den holde på å se det? Oi, se hvor fin! Tenk at du husker meg en gang da jeg var litt eget i denne dyreparken for 2 år siden. Da sprer påfuglen ut vingene sine. Og nå gjør han det igjen! Oi, se på den da. Hei da, påfugl. Elsker du esel? Vil du være kanskje venn med esel? Ja. Du kan ikke gå inn i fjøset. Da kommer... Oi! Du hopper der! Jo. Hei da, esel. Hei da, påfugl. Dere vil være sikkert venner. Ja. Ok. Jeg bare elsker... Oi! Den hopper ned over gjøret. Jeg bare elsker esler og påfyller deg. Det var gøy å bade på Øysand. Hei, dere. Nå er jeg hjemme igjen. Ja. Jeg gjør det i vårt haken. Ja. Det er så konstig. Men du er ikke hjemme nå. Vi skal jo si at det er dyrespråk. Ja, dyrespråk.
til noen dyre som vi kan si ha til bomben til neste gang. Sånn, da skal vi se på sånn, da mot i.